Vi begynner på kapittel 7, som del 2 av kompendiet. Det dreier seg om sentrale sannsynlighetsfordelinger. Og kapittel 7 et veldig langt kapittel, og det faktisk resten av pensumet. Så det blir veldig langt, og det blir også tilsvarende viktig. Det dreier seg om sannsynlighetsfordelinger, som vi har diskutert litt før i diskret sammenheng. Og det illustrasjonsbildet her illustrerer også den veldig viktige setningen som vi skal lære om, som heter sentralgrensesetningen. Det mange som har hørt om den før, sentralgrensesetningen, opp med han? Nei. Men det et veldig viktig og sentral setning i statistikk som brukes mye i økonomi og logistikk og revisjon og i mange disipliner. Jeg foreslår at vi går omtrent midt i kapitlet og starter med oversikten. Vi gjør noe helt atypisk og går på side 237 går vi på. 237. Så slå opp på side 237, og jeg bare slår av lyset, så jeg sikker på at videoen fanger opp prosjektøren. 237. Og på 237, der det en sånn oversikt over alle sannsynlighetsfordelingene som vi lærer om i dette kapitlet. Der har jeg satt det opp i en tabell for å få oversikten. For det som problemet nå, når vi begynner å lære om 1, 2, 3, 4 forskjellige sannsynlighetsfordelinger, så kommer dere til å miste oversikten fordi det blir så mye detaljer på hver enkelt. Og det fryktelig mye enklere å forstå det store verdensbildet. Det mye enklere å skjønne hvor detaljene hører hjemme hen i den store sammenhengen. Så vi skal faktisk starte med de fire fordelingene som vi har, og se hvordan de skiller seg ut fra hverandre, forskjellen mellom dem, likheten mellom dem, og få oversikten over nesten hele kapittel 7. Det starter vi med. Så det fire fordelinger vi skal lære om i det kurset her. 7. Skriver bare overskriften her. Sentrale sannsynlighetsfordelinger. Og det som sagt, fire sentrale sannsynligheter vi skal lære om i det kurset her. Fire sentrale fordelinger i kurset. Det finnes også flere sannsynlighetsfordelinger i verden, skal jeg til å si. Det en del flere, men de her de jeg tror det riktig å si at det i hvert fall blant de aller viktigste, de fire her. Kanskje de viktigste. En, skal bare skrive opp navnet på det her, og ingenting mer. Fire. Det første kalles binomial fordeling. Bin forkortelsen. Binomial. Nummer to hypergeometrisk fordeling. Neste Poisson fordeling, etter en fransk mann, tror jeg. Og siste N. Den har dere kanskje hørt om. Hva tror dere N står for? Er dere som har hørt om den fordelingen? N-fordelingen.
som forkortelse for? Har dere hørt om normalfordeling før? Normal distribution, normalfordeling. Dere har hørt om det kanskje I noen andre sammenhenger, økonomisammenhenger. Normal. Normal fordeling. Dette de fire vi skal lære om I dette kurset. Hvis vi forstår disse fire der, og greier å skille dem fra hverandre, så har vi kommet fryktelig langt. En standard problematikk I den sammenheng det at, følgende, og som dere også I det virkelige, for eksempel økonomiske eller logistiske liv, kommer borti, du har en situasjon, og du skal beskrive den situasjonen ved hjelp av statistikk. Og du skal modellere virkeligheten ved hjelp av en sannsynlighetsfordeling som hensiktsmessig utifra den situasjonen dere ser på I økonomi, logistikk, revisjon, finans eller hva det skulle være. Da må dere analysere situasjonen og se hva det som situasjonen her, og utifra det trekke konklusjonen av hvem av disse fire den mest riktige. Og det ikke så enkelt, derfor skal vi hjelpe hverandre I børjan, og slik at vi forstår tankegangen, og forstår prinsippet, og forstår ideen. Men la oss bare starte å se på forkortelsene her. Og det som står inne I parentesen her nå, det de parametrene som den sannsynlighetsfordelingen karakterisert ved. Og da kan vi starte veldig enkelt da, nesten med stirremetoden. Hvor mange parametre har binomialfordelingen? Ta litt større. To ja, det stemmer. Og hypergeometrisk? Poisson? Normal? To, det stemmer. Så vi ser at det I hvert fall en stor forskjell, at det forskjellig antall parametre som beskriver de forskjellige sannsynlighetsfordelingene. Så allerede der så det en relativt betydelig forskjell. Noen trenger 3, 2 eller 1. Altså ingen har 0 da, det kan vi kanskje forstå. Det må være noen parametre som beskriver det her. Ok. Husker dere forskjellen på diskret og kontinuerlig variabel og diskret og kontinuerlig sannsynlighetsfordeling? Hva betyr diskret hvis vi starter med det? Hakkete, ja. Skal vi se, hvis vi skriver diskret. Altså tellbar. Altså hakket ikke et offisielt matematisk ord, men det sier oss noe. Og vi skal vise dere noen figurer som gjør at vi illustrerer det her med hakket ganske snart. Så det ikke noe vi burde si på så alt for ofte. Skal vi si, men det bra for intuisjonen vår. Kontinuerlig. Ja, da kan vi nesten ikke helt rette, men vi kan skrive ikke tellbar. Altså glatt. Så hvis vi har for eksempel en var det en øving der vi hadde noen lengde på rør? Eller det en øving som vi holder på å jobbe med? Nei, det var det ikke. Men hvis vi for eksempel har
lengde på et eller annet, så kan en lengde, det kan være hva som helst. La oss si jeg skal prøve å kutte noen rør da, som det dreier seg om. Jeg lurer på om det en av eksemplene faktisk I del 2. Skal kutte et rør på cirka en meter, og så kan det være pluss minus. Vi kan kappe litt for langt noen ganger, og litt for kort andre ganger. Og da kan det være alle mulige verdier. Altså det kan være 1,0001 meter, det kan være 1,2 meter, 0,98, altså alle mulige verdier. Så hvis vi har en lengde da, sånn som det her. Sånn, altså vi har bare en reell akse x, og så har vi 0 her, og så har vi 1 her. Da ser vi at lengden på det kappa røret kan være hvilken som helst lengde her. Kan innta hvilken som helst verdi. Men hvis vi gjør sånn, og så skal vi telle et antall, for eksempel. Et antall, antall trailere foran oss I kø, for eksempel. For det første så kan det være positivt, det jo en ting. Men når det gjelder selve variabelen som sådan, selv om gjennomsnittet kan være 2,7 trailere foran oss I kø, så med verdien som sådan på den stokastiske variabelen, kan enten være 0 trailere foran oss, 1 trailer, 2 trailer eller 3 trailere foran oss. Slik at her kan du enten, du kan bare ha disse verdiene der. Du kan ikke ha noe imellom. For det et antall, for eksempel antall. Så det forskjellen på kontinuerlig og glatt litt. Løst sagt. Og jeg har sagt til dere at alle de sannsynlighetsfordelingene vi har sett på I de foregående kapitlene, det punktsannsynlighetsfordelinger. Altså, punktsannsynlighetsfordelinger. Og hvis vi ser for eksempel på hvis vi ser på den øvingen som vi skal se på etterpå, så det her som oppgitt her I forbindelse med den I forbindelse med den der fotballkampen, så dette punktsannsynligheten. For du kan enten skåre 0 mål, 1 mål, 2 mål, 3 mål. Det går ikke an å skåre 2,1 mål. Det går ikke. Enten så det mål, eller så det ikke. På tross av det faktum at det et gjennomsnitt, hva kan du si om gjennomsnittet? Kan det være, det nødde å være helt tall? Nei. Det går an å snakke om 2,7 mål I gjennomsnitt. Selv om for en gitt enkelt kamp, så kan du bare skåre 0, 1, 2 eller 3 mål. Det ingen som ingen fotballag som enda har vunnet 2,7-0. Det går ikke. Så dette punktsannsynlighetsfordeling. Og punktsannsynlighetsfordeling, det bare punkt altså. Altså det bare 0 mål, 1 mål, 2 mål, 3 mål, og så videre. Og det diskret. Men en lengde på en linjal eller en lengde på et rør, det kan være hva som helst. Det ikke sånn at røret enten 2 meter sharp eller 3 meter sharp. Der går det å snakke om 2,7 meter. Ok. Så, her nå, det nesten umulig å se da, men jeg vil blåse litt opp. Så vi skal ikke se på uttrykket nå I detalj, bare konstatere at de forskjellige. Det der et binomisk fordeling,
Den ser sånn ut. Får se, hvor gjorde jeg av arket mitt? La i der, ja. Binomisk, den ser sånn ut, og vi skal forklare hvorfor den ser sånn ut. Dere som kjenner igjen den første parentesen der? Dere som husker hva den der koeffisienten der kalles i den parentesen her? Ja, biominal koeffisient. Det kan dere skrive på hvis dere har lyst. Med en pil ned hit nå. Så her er det bare litt plass, ikke det? Hvis du skriver her. Så den der er jo biominal koeffisient. Og synes dere at det er rimelig og fornuftig at en biominal koeffisient er en del av biominal fordelingen? Ja, det synes jeg. Det er rett og rimelig. Som dere vil, så skriv gjerne en sirkel rundt den, eller en pil ned til den. Biominal koeffisient. Og dere husker hvordan vi løste den? Det var NS, hvis det var for eksempel 75-10. Husker dere hvordan vi løste det på kalkis? NCR. Og så var det 75. Og så var det den knappen. Og så 10 på kalkisen. Og så regnet vi ut og fant det tallet. Tar vi neste. Hypergeometrisk fordeling. Den ser sånn ut. Sånn som tall. Hvor mange parametre... Nå har jeg skjult det da, for så vidt. Men nå skal vi greie å bruke stirremetoden og se. Hvor mange parametre er det hypergeometrisk? Hvor mange forskjellige parametre har vi her? Ja, kan du, det er tre, ja. Kan du påpeke hvilken vi snakker om? Ja, Nils. Ja, x-en er variabelen faktisk. Så det er ikke en parameter. Ja, stor Nils og liten Nils og Marius. Nils, Lils, Marius er parametrene her nå. Mens x-en, det er variabelen. Så det her er variabel. Slik at når vi gjør opptaling her, så må vi ikke telle variablene, for variabler er noe annet. Men som vi ser, denne her, koeffisienten her, inngår flere plasser enn bare i biominal fordelingen. Denne biominal koeffisienten, den inngår også i hypergeometrisk, for det her er jo en vanlig biominal koeffisienten også der. Så biominalkoeffisienten er faktisk en gjenganger i disse sannsynlighetsfordelingene som vi skal lære om i dette kapitlet. Ikke bare biominal, men også der. Ok, og her kanskje aner vi lyset på gangen da. Vi ser at det er noe biominal oppe og biominal nede. Så hvis vi skal utlede den her, så er det kanskje antall gunstige del på antall mulige. Det lukter litt det her nå, men det skal vi komme tilbake til. Neste. Den der kalles biominal koeffisient. Nei, Poisson-fordeling. Poisson-fordeling, jeg tror det er en fransk statistiker som heter Poisson, som har den der oppkattelte seg, tror han bodde på, eller levde på 1700-1800-tallet. Poisson-fordeling. Og kan vi gjøre opptelling av antall parametre i Poisson-fordelingen? Hvor mange parametre har vi i Poisson? En. Fordi at vi skal ikke telle x-en, skal vi ikke telle, fordi at x-en er x-en er en variabel og ikke en parameter. Bra. Den skiltes ut. Det er den siste.
Dette normalfordelingen. Eller sagt på en annen måte, det en tetthetsfunksjon, kaller vi det. Slik at da kaller vi dem F i stedet for P. Skal vi ta en liten kommentar på akkurat det der? A, B. Diskret. Kontinuerlig. For at en punktsannsynlighetsfordeling, eller en diskret fordeling, skal være en gyldig sannsynlighetsfordeling, hvilken generell betingelse må en sannsynlighetsfordeling oppfylle da, i det diskret tilfellet? En sannsynlighetsfordeling er normalisert, og hva er en sannsynlighetsfordeling normalisert til? Skal vi se hvordan vi skal skrive det her. Hva er den summen der lik? 1. 1, ja. Det betyr at hvis du tar alle sannsynlighetene og summerer opp, så må det bli uansett. Kan en sannsynlighetsfordeling være negativ? En diskret? Nei. Er den summen der like igjen da? Da er øving 4. Ja, han er det. Ok, da har han i hvert fall overlevd en viktig test. For hvis den ikke hadde vært det, så kan vi sagt at da er det noe som er galt. Det kunne vi sagt da hvis den ikke var det. Og en tilsvarende, så har vi her, og dette er ikke et mattekurs, så vi skal ikke gjøre noe stort nummer ut av det. Nå har vi sikkert ikke lært akkurat sånn, så da skal vi skrive på en annen måte. Når du går fra en diskret sannsynlighetsfordeling til en kontinuerlig, da vil en diskret sum gå over til et hva for noe? Har dere sett det tegnet her før? Det er et integral, ja. Det er bra. Integral. Dette er ikke en mattekurs, så vi skal ikke gjøre noe stort nummer ut av dette. Men det derimot, vil jeg at dere skal kunne, er det at dere skal greie å skille at når det er diskret, så er det en sum, og når det er kontinuerlig, så er det et integral. Skal jeg vise dere en liten sånn huskeregel? Så dette er ikke noe djup matematikk, altså, men det skal være en huskeregel. Dette er diskret, ikke sant? Og det går over til, når summen blir veldig liten, så går den, ser du at det nesten en S? Kjøper dere den hvis du vil skikkelig god lunde til, så har jeg nesten en S. Ser du det? Og hvis vi strekker den S-en litt lenger ut, så blir det sånn, som er et integral. Integral. Dette er bare en huskeregel, altså, man er ikke så dum. Som sagt, en gang til. Nesten en S. Strekker den litt ut, så får vi et integral.
Og hva må, når vi integrerer over en kontinuerlig tetthetsfunksjon, hva får vi da? 7? Pi? Hva tror dere? Når du integrerer over en lovlig eller en gyldig tetthetsfunksjon i det kontinuerlige tilfellet, så du skal integrere over alle mulige verdier som x kan ta, da må den summen, for det her er en sum, integral er en sum, og det er sum av veldig små ting. Da må den summen bli... Ja, ett forslag mellom minus 1 og 1. Pluss 1, forslaget. 0. Pi. På samme måte som at summen av en diskret sannsynlighetsfordeling må summes opp til 1, så må også summen eller integralet over en sannsynlighetsfordeling også være det samme. En kontinuerlig sannsynlighetsfordeling er normert til 1. Akkurat sånn som diskret. Så begge må være 1. Og dette her er en vektfunksjon. La oss skrive det ned. Vektfunksjon, og det får vi kanskje plass til her, eller? Ja, her er det god plass. Skriv vektfunksjon der. Sånn. Dette er vektfunksjonen, det. Men det må vi skrive i anførselstegn, altså, for det er ikke noe offisielt ord. Det er bare litt sånn at vi skal forstå hva vi snakker om, og spille litt på intuisjon. Vektfunksjon. Så har man kanskje litt større vekt for noen x, og litt mindre, x for mindre vekt for andre x. Hva er dette der for noe? Sannsynlighetsfordelingen. Er det også en vektfunksjon? Ja, det er det. Helt rett det. Så dette her... Ja, det blir så mye piler her nå at det... Begge deler er en vektfunksjon. Både punktsannsynlighetsfordelingen og kontinuerlig tetthetsfunksjon er begge vektfunksjoner. Hva er det vi egentlig mener med det? Hvis vi ser på den fotballkampen her, og det var antall mål skåret, så hvor stor sannsynlighet er det for at det skåres 3 mål av det fotballaget her? Ja, det er 0,15, ja, det er helt rett. Hvor stor vekt har det hvis vi for eksempel skal regne forventet antall skårte mål til det fotballaget i en gitt kamp? Hvor stor vekt har da det å score 3 mål for det fotballaget vi snakket om? Det er 0,15. Så vekta til 3 mål er 0,15. Hva er vekta til 1 mål? 0,25. Og vekta til 0 mål? 0,10. Rett det. Så tallet der er vekttall, om du vil. Så begge disse to tingene er egentlig vektinger til ting. Og med ting så mener jeg, hvor stor vekt har det at den stokastiske variabelen her har den verdien? Jo, det er det tetthetsfunksjonen gir svar på. Ja, det er litt mer til akkurat det, for det har noe med intervall og sånn å gjøre, men grovt sett så er det faktisk det. Så vi kan se på det her som tetthetsfunksjoner faktisk. Ok. Da har vi kommet til et stykke. Da går vi tilbake igjen til verden og prøver å se verdensbildet. Litt sånn i en analogi da. Vi prøver å ta et romskip ut i verden og se på jorda utenifra. For å få hele verdensbildet. Der vi ser både Afrika og Asia og Australia og alt. Og så dukker vi ned i detaljene. Men vi vet hvor vi er i verden. Det er det jeg ønsker med å gjøre den tilnærmelsen som vi nå er i ferd med å gjøre.
Ok. Det noen som husker hva E av X står for, og hva det betyr? Ja, det forventning, og det var basert på et engelsk ord. Expectation. Så forventningen av den stokastiske variabelen X er litt like etter andre. La oss se hva de forskjellige sannsynlighetsfordelingen gir i den sammenheng. Starter med den første, som er biominal. Så forventningsverdien til en biominal sannsynlighetsfordeling er så enkel. Det betyr at hvis vi har en situasjon som vi vet at den situasjonen her, den beskrives av en biominal sannsynlighetsfordeling med P lik en eller annen verdi og Nils lik en eller annen verdi. Når du vet det, og du har analysert situasjonen, konkludert med at dette her en situasjon som beskrives av en biominal sannsynlighetsfordeling, og du kjenner Nils og du kjenner Per, da altså forventningsverdien, tyngdepunktet, best guess, det er lik Nils gange Per. Og da har jeg lyst til å spørre dere, noen som husker definisjonen på forventning, altså definisjon? Det var altså, når vi går tilbake til jordas opprinnelse, noen som husker det i hodet, definisjonen av forventning til en punktsannsynlighet? Noen som husker det i hodet? Noen summegreier, ja. Skal vi se om vi greier å huske det sammen? Skal vi se. Forventninger av en stokastisk variabel, hva er det lik? Summe. Hva skal vi summe over? Ja, jeg tror det rett. Summe over. Xi gange P av X lik Xi, ja. Og summe fra I lik 1 til N og etter annet. Så dette her, om vi vil da, så skriver vi her definisjon. Det her er definisjon av forventning til en punktsannsynlighet, diskret sannsynlighet. Og vi ser umiddelbart at det her er en diskret versjon av forventning, fordi at ja, for det er et summetegn, for det er et sånt tegn og ikke et sånt tegn. Så helt rett det. Fordi at det er et sånt tegn, så er det diskret. Hvis det hadde vært et sånt tegn, og det finnes også selvfølgelig, men det er ikke så stort tema i det kurset her, så hadde det vært egentlig nøyaktig det samme, bare at da har vi hatt en sånn en i stedet for den. Så hvis vi tar definisjonen, og så putter vi inn uttrykket for biominal, altså vi putter inn det her, inn hit. Og putte dette uttrykket der, øverst der, inn dit nå. Tar det øverste uttrykket der, og putte inn det greia der, og regne på, litt teknisk. Hvor ender vi han da, etter litt regning? Da blir svaret Nils gange Petter. Rett. Rett. Det er sånn vi utleder uttrykk. Vi starter fra jordas opprinnelse. Vi kan nesten skrive ned det. Litt tullete sagt, men det er litt rett lær. Altså, jordens opprinnelse
Men det som mener jeg at når vi starter med en definisjon, da starter vi på scratch på en måte. Det er ikke alltid lurt å starte med en definisjon, for det blir fryktelig mye arbeid, men som regel så er det riktig når vi skal utlede ting, og da gjør vi i hvert fall ikke noe feil. Da har vi liksom et utgangspunkt. Så det å komme frem til det uttrykket der, det vi gjør, vi starter med den generelle definisjonen, og det eneste vi må passe på, er det diskret eller kontinuerlig her? Diskret, da det sum, da det en sigma, og så putter vi inn av det uttrykket der, dette uttrykket der nå, inn hit, og regner på. 2-3 linjer, kommer vi hit. Ser dere prinsippet og ideen om hvordan vi kommer frem til uttrykk? Litt teknisk å gjøre det, det trenger vi ikke gjøre, for det litt teknisk. Men det vil dere skal få med dere. Ideen, prosessen, strategien om hvordan vi kommer dit nå. Det var biominal. Så går vi til neste, som hypergeometrisk. Hypergeometriske fordelinger ser sånn ut. Et sånn komplisert matematisk uttrykk. Men gitt at vi har en situasjon, så vi har analysert og sagt, ja, den situasjonen her, eller han har beskrivet noen aksjer i et aksjemarked, kan beskrives av en hypergeometrisk fordeling. Og vi skal finne forventet verdi, for eksempel, av aksjene, eller hva det skulle være. Og vi vet at det hypergeometrisk, og vi vet det ser sånn ut, fordelingen, da setter inn den fordelingen her inn i definisjonen, regner på trottet linja, og lander her. Det er forventningen. Kjenner parametrene, sett inn tall, to streker under svaret. I stedet for å bruke definisjonen som er summe over den ene pluss, summe over den andre pluss, summe over den tredje pluss, summe over den fjerde pluss. Tenk så kort og kompakt og elegant det er. Og bare sett inn to-tre tall og så er det der. Neste. Er den enkel og elegant, eller? Enklere kan det ikke bli. Her er det en parameter, og den parameteren er faktisk lik forventningsverdien. Hvis dere vil, så kan dere ta Poisson-fordelingen, denne øverste der, som er relativt komplisert, sette inn i definisjonen, og regne 3-4 sider, hvis dere vil, og så kan dere komme dit, og så får dere landa til slutt. Så dere kan velge om dere vil det, eller dere kan gjøre det på en elegante måten. Dette er på så, da vet vi at forventningen er bare lik parameteren, landa. Så i det øyeblikket vi har funnet landa, så har vi funnet forventninger. Er det enklere enn å starte på definisjonen? Du kommer i mål med å starte med jordas opprinnelse, med å starte med definisjonen av forventning. Så det du må gjøre da, det er å sette inn her og regne, og det er komplisert, og da er det her vekta som hver enkelt verdi av den stokastiske variabelen skal ha. Så dette er vektfunksjonen, og vektfunksjonen til Poisson-fordeling, den ser sånn ut. Det der er en kontinuerlig fordeling. Jeg vil skrive opp for dere hvordan denne ser ut.
I det kontinuerlige tilfellet, bare for at dere skal se at det en forskjell mellom diskret og kontinuerlig. Det tekniske her kan vi overlate til matematikerne, for det en elkeintegral. Men for oss det bare viktig å vite forskjellen mellom dem, og at det en forskjell. Så det her I det kontinuerlige tilfellet, så det her lik et integral. Altså den der går over til en slakk s. Og så har vi x-en der, den må følge med. Og nå det ikke p, men nå det en tetthetsfunksjon. Så hvis vi tar her A disk og B kont. Ser dere forskjellen mellom disse to? Man ser dere analogien mellom dem her? Det der en slakk S. X-en, den der. Men I stedet for P så bruker vi F, for det en tetthetsfunksjon for å skille mellom diskret og kontinuerlig. Og det her en litt teknisk ting som vi ikke vil komplisere denne diskusjonen her med. En matematisk ting. Men da ser vi hvor likt og analogt det faktisk. Så skal jeg vise dere en litt artig ting helt til slutt. Nå starter vi på nytt igjen. Og ser på bioominal. Hva usikkerheten for en bioominal eller variansen til en bioominalfordeling? Så enkelt. Hva usikkerheten eller variansen til en hypergeometrisk fordeling? Så enkelt. Hva variansen eller usikkerheten til en Poisson-fordeling? Så enkel. Og hva usikkerheten eller variansen til en normalfordeling? Så enkel.